Hejsan. Jeg tenkte jeg skulle prate om noe jeg har begynt å gjøre. Sånn om morgenen i hvert fall. Jeg har begynt å stå opp litt til der. Bare for å prøve å få gjort forskjellig. Det er på morgenen man har best tida. Hvis du står opp sånn type 5-6, sånn som jeg har begynt å gjøre noe siste jeg begynte forrige uke. Så får du faktisk gjort unna ganske mye før du får alle forstyrrelsene og alt som kommer. Gjennom dagen så er det jo alt mulig slags forstyrrelser. Så sånn som vi holder på å pusse opp for tida, så er det jo ettermiddag og kvelder går jo mye til maling og skjedde sånt. Og så har du resten av dagen, så er det noe annet arbeid. Og alt mulig forstyrrelser. Så har du jo tida fra du står opp og til du begynner å få oppgavene du skal gjøre. Jeg trenger absolutt en hårklipp, kanskje. Så har du jo tid som du får til å gjøre ting du trenger å få gjort. Sånn som for min da, så tar jeg mye til redigering av videoer og sånne ting på morgenen. Sending av til e-poster og alt med noe sånt som må gjøres, som du blir forstyrret med når du, hvis du setter deg ned midt i dagen og sånt, så blir du forstyrret. Litt skygge. Så jeg har funnet ut at jeg liker å få satt seg ned på morgenen og få gjort sånne ting. Du får sett uforstyrret. Du får gjort litt mer. Du er litt mer effektiv. Du gjør ting fortere. Så det tror jeg er noe jeg kommer til å fortsette med å gjøre. Men det er klart jeg må klare å legge meg til rett i også. Det er jo ikke bestandig like enkelt. Helt på med ting, så blir det jo klokka 11-12 fort med en gang. Når jeg vant med å stå opp da, i 6:30 til vanlig, så en time til der. Da er det vanskeligere, og det er ikke så enkelt å komme seg i seng til rett i. Så i dag så sovner jeg av. Jeg våkna 6:30 til vanlig tid. Så det er noe jeg synes er veldig kjekt, å få gjort litt. Så er livestreamen på siste fredag nå. Den ble jo ikke vellykka. Vi har bredbånd via radiosignal. Og der var det da leverandøren som hadde noe trøbbel med frekvensene på radioen.
som gjorde at det var veldig ustabilt. Jeg kjører noen speedtester, og den ene viser at jeg hadde download på rundt 5-6-7 megabit, og så opplastingen var på 3-3,5. Og så kjører jeg en ny test sekunder etterpå, så er det plutselig, ja, download lå på samme, og så hadde opplastingen var plutselig på 0,15 og sånt. Så det var jo ikke optimalt. Så på fredagen så tar jeg å gjøre opp at den der. Så får den på nytt. Så jeg synes det artig har vært det der communityet rundt kanalen min, og det har vokst litt, får litt mer feedback og ja. Det rett og slett artig. Jeg liker dere fragene. Det tydeligvis flere som gjør det. Takk, det var litt synd at en gjennom der, takk, det var litt synd i chatten her, at det var vært så dårlig og vært avbrutt. Så liksom vært det at den skjer frem til fredagene og livestreamen. Det synes jeg er artig. Artig at dere har igjen noe av det jeg gjør. Det setter jeg pris på. Så da snakkes vi på fredag. Ha det!